Det er dritsvær blimp, jeg skjønner ikke at han har klart å bygge alt det greiene her. Men ja, ja, det må ha tatt sin tid. Ok, Sly, du må komme til oppdraget ditt. Hvis ikke jeg går innom og bytter til Bentley, det husker jeg faktisk ikke hvilket oppdrag jeg tar først. Jeg regner med at det er Sly-oppdraget jeg tar først. Siden jeg nå er Sly og ikke Bentley. Så skal vi se, jeg må opp på den luftballongen. Det er dit jeg skal. Det blir ingen enkel sak. Oi, shit, der ble vi dyttet ned og greier. Hvorfor skal alle vaktene egentlig være så slemme mot meg? Det har jeg aldri skjønt. Og der klatrer vi opp. Nå haster det faktisk, og de kaster ting på meg. Som egentlig ikke var sånn veldig snilt at de gjorde, men... Der var vi på toppen. Easy. Happy to have you along, Bentley. What do you need me to do? Pickpocket the guard's keys to the engine room. Once you've got the door open, I'll take over. Okay, you should take your position. It's not gonna take me long to lighten these guys of their keys. Okay. Så nå må vi drive og stjæle nøkler. Det er jo alltid gøy, er ikke det? Åh, det var nesten feil. Det var nesten... Da feilet vi, ja. Og feiler alltid til slutt, som det heter. Men det skal være mulig, og der klarte vi det. Dere så at jeg bare dreit i den flaska, det er lov. Men dere som ser på Let's Play min kan vel i hvert fall vite at det er en flaske der, hvis dere er veldig interessert i å ta den. Jeg var ikke så interessert i å ta den akkurat der og da. Men det får så være. Jeg skal faktisk få tak i 5 nøkler også, det er jo faktisk en god del. Det er ikke få nøkler det altså. Som jeg må drive og stjele. Hvorfor kan ikke Bentley drive og stjele ting selv? Han er faktisk veldig lat, han er bare sånn. Gjør drittjobben du, Sly, så kan jeg bare gjøre det enkle etterpå, ok? Greit, Sly. Takk. Nei, han sier faktisk ikke takk engang. Det er bare sånn. Ja, nå har du gjort drittjobben, da bare tar jeg over. Jeg er sånn, kan jeg gjøre det kule? Skal vi se, alle de 3 vaktene er der borte, vet du. Da må vi bare... Rush over, komme oss bort hit, stjele nøklene og... Hva heter det? Gi Bentley det gode arbeid. Ok, så 3 vakter, og... Der ser vi han ene, han har rett der. Vi har liksom en mål i sikte, og shit, nei, da ble vi skutt, og der ble vi også døttet ned, og det er jo... Vondt, tror jeg. Og shit. De er så etter meg nå, noen. Kan ikke bare lære seg til at Sly bare løper fra deg, sånn, ja. Da lærte de det. Sly er for rask, rett og slett. Hva skulle verden gjort uten Sly? Han er litt sånn kul å stjele for deg. Du må stå på siden her, og det er litt sånn... Han er godt bevokta, for å si det på den måten. Åh, det er drept oss. Men vi rakk å ta nøkkelen fra han, så da er det ikke noe stress. Heldigvis har dette spillet sånne checkpoints. Så nå starter jeg med 3 av 3 nøkler igjen. Og kanskje det var en fordel, for nå spawnet vi faktisk nærmere han ene vakta her da. Så det var kanskje en fordel å dø der. Så kanskje jeg gjorde det med vilje, hvem vet? Kanskje det. Jeg gjorde det faktisk ikke med vilje da, men det var fortsatt en fordel. Noen ganger i slag så har jeg merket at det er bare faktisk bedre å dø enn å drive og løpe rundt hele tiden. Så det tror jeg kommer til å gjøre når jeg spiller inn Sly 3. Når jeg driver og spiller inn... Når jeg skal spille inn Sly 3, så skal jeg dø mye oftere for å være raskere. Mye bedre det, vet du. Men, yes, jeg lurer fortsatt på, vil dere se Sly 3 neste, som min neste serie? Etter denne Sly 2-serien. For da kan jeg faktisk begynne å recorde det ganske så snart, sånn så... Etter at disse Sly-episodene her sånn har kommet ut, så begynner liksom... Så begynner Sly 3, liksom. Om dere skjønner. Ikke med en gang, altså. Ikke sånn samme dagen, men liksom... Et kort mellomrom etter denne serien, så kan jeg begynne på Sly 3. Jeg må nesten se hva dere ønsker i kommentarfeltet først. Så, men jeg tror... De fleste vil ha en Sly 3-serie.
jeg har fått en god del kommentarer på det før. At jeg bør spille Sly 3. Og det, jeg tror jeg kommer til å gjøre det altså. Mest sannsynlig så rekorder jeg Sly 3. Men der har vi han siste vakten. Står der og skiller han som vanlig. Drittvakt, sier jeg bare. Jeg skal ha nøkkerne hans, jeg. Det er det jeg skal. Det er så frist å drepe dem hver gang, så jeg gjør det hele tiden. Og da skal vi møte Bentley der borte. Gudene vet hvordan han kom seg bort dit. Oi, oi, der ble vi egentlig drept. Men vi overlevde, og der ble vi enda mer drept. Jeg har fortsatt ikke lært at det er raskere å dø. Det bør jeg lære. Det skal jeg lære meg til jeg spiller en Sly 3 også. Det er raskere å dø, Ludvig, skal jeg si til meg selv. Samt på innsiden mens jeg dreper meg selv. Det er alltid raskere å dø i Sly. Så lenge du har gjort et checkpoint, altså, selvfølgelig. Det pleier å være raskere å dø, i hvert fall. For eksempel, hvis du er ferdig med et Sly-oppdrag, og så har du et Bentley-oppdrag etterpå, så er det raskere å dø, for da spawner du skjulestedet, ikke sant? Det er alltid mye raskere å dø. Det er ikke noen konsekvenser av å dø heller, så det er jo helt greit. Nå er det Bentley sin tur, vet du. Nå skal han få det gode arbeid. Han sto der oppe og skiller noen, ja. Ok, så da er vi Bentley. Det er jo egentlig dritmorsomt å være han. Og vi skal skyte alle perlene som er... Nei, der feilet vi. Der feilet vi. Du må skyte den samme som du begynte på. Det er det som gjør det her litt sånn komplisert. Skal vi se. Der. Nei, nå gjør vi feil. Ikke skyte på den. Du må skyte på den der. Den må vi skyte, ja. Nei, ikke den. Der døde vi igjen. Se, Ludvig lærer aldri, han. Det er litt sånn tegn når jeg ikke har live-kommentarer, så kan jeg drive og kommentere feilene mine oppå det her. Der bommet vi jo stygt, da. Det her kan faktisk ta litt tid, det er bare... Der, vi bommet. Vi bommet. Der bommet vi igjen. Der traff vi. Skal vi se, da tar vi det som neste mål, og... Åh, vi traff, vi traff. Det som er greia med det er at du må liksom finne deg et mål først. Og der bommet vi selvfølgelig. Der. Åh, se, Bentley er... Han er faktisk god med harpun. Der traff vi også. Det ser faktisk ut som at de begynner å gå raskere, men det er vel bare meg. Jeg tror ikke de gjør det, altså. Det ser veldig sånn ut at de bare blir raskere og raskere, men nei, de gjør kanskje ikke det. Det går ganske sakte fremover her nå, egentlig. Der skjer. Og nå har vi faktisk nesten klart det. Nå er det bare en igjen. Treffer vi. Upp! Ja da. Det var den lette delen. Nå kommer den vanskelige delen. Nå skal vi i andre etasje selvfølgelig. Og hva venter oss der? Åja, bomber. Neida, det er ganske lett del det også, men det kommer så mange vakter, og det er det som gjør det her så... Gjør det så kjipt. Dumme robotvakter også. Hvorfor kunne vi ikke hatt vanlige vakter, liksom? Han var robotvakter bare for at han skal være så høyteknologisk og dum og teit. Jeg vet egentlig ikke om jeg skal sprenge de der to ganger, eller om jeg bare gjorde det for moro siden. Jeg tror jeg faktisk bare gjorde det for moro siden. Ja, jeg gjorde det! Ok, det er jo greit det jo da. Man skal alltid ha det litt moro, og det der var absolutt moro. Yes. Så det var enda et oppdrag fullført. Easy peasy. Og da er det jo så greit at nå er vi Bentley.
Nå er vi faktisk Bentley, og Bentley har det siste oppdraget. Men jeg vet ikke hvorfor jeg tror du løper i zigzag her og er helt gæren. Men det er jo én ting. Nå ser det ut som at vi går ut, heldigvis. Så slipper vi å se på meg være gæren som Bentley. Det er jo... Jeg skjønner ikke hvorfor jeg løper i sirkel. Men det er jo... Ja. Ja. Jeg vet ikke. Og ikke vet dere heller. Så hvem skal gi oss svaret på det? Og vi klarte ikke å få han til sånne. Og han traff oss. Men vi gir oss vel sikkert ikke. Se der. Der datt vi ned til og med. Det så veldig vondt ut. Ok, og vi dør faktisk da, hvis ikke vi får de der til å sovne. Nei, vi stikker av. Oi. Vaktene dreper hverandre og greier, og de prøver å skyte meg. Det er slemt. Hva har den lille skilpadda gjort, dere? Akkurat ingenting, nei. Skilpadda her er ikke så veldig skummel og farlig, så han er veldig snill og... Han er egentlig veldig søt. Bentley er faktisk en kjekk kar. Ser flere Bentley liksom i en dress og alt det der, så han vært... Ja, ingen damer hadde sagt nei takk til Bentley da. Så lenge han hadde en dress da, han må ha en dresser, så er han bare stygg. Skal vi se. That's one of the engines that needs to be disabled. I won't lie to you, Murray. This is going to be a tough job that requires both our skills. My skills? Okay, Bentley, if you say so. First, I'll need to hack the station's controlling access to the engine room. Then, Murray, you'll need to head inside and use your muscle to finish the job. The Murray will be ready to go. The Murray will be ready to go. Det hørtes greit ut, det. Hacke tre computere, det var litt mange, synes jeg. Holdt ikke med å hacke én, nei. Her skulle vi ha tre, bare fordi tre er bedre enn to. Oi, det her var avansert hacking, og det her. Skjønner ikke hvorfor jeg ikke bare spratt i på veggen. Det var mye sånn som jeg gjør der, ja. Hvorfor gjør jeg ikke bare det fra starten, da? Man ser så mange andre feil i ettertid, som man ikke kan se når man faktisk spiller det inn. Det er lettere for meg å se det nå. Av en merkelig grunn. Skal vi se, der. Så kan jeg egentlig bare stå her og skille ned, mens de der bare dør sakte og sikkert. Det er en fordel det også. Slipper jeg å ta skade, og vi kommer i mål samtidig. Dumme brannmur, flytte. Jeg skal forbi. Det var ikke sånn veldig vanskelig bane det her da. På hackegreiene til Bentley. Jeg har sett verre hacking, for å si det på den måten. Kanskje de bare er snille mot oss i dag. Spillet har blitt snilt mot oss. Skal vi se, og... Der var det ferdig hacket. Of course. Da er det to computere igjen, og det er selvfølgelig sånn som er plassert dritlagt vekk. Det er jo hele greia med slag, du må drive og løpe så mye, og... Skal vi se, helt der oppe er det igjen. Det er jo dritlagt. Hvorfor skal jeg helt oppi der og gjøre? Jeg vet jo hva, men jeg skjønner ikke hvorfor. Hvorfor plasserer den oppi der? Åh! Stakk. Han bare la seg til å sove litt, og så ble det sprengt. Det var ikke veldig hyggelig. Nå fikk jeg et helt annet inntrykk av Bentley, altså. Oi, kunne jeg bare se den ene hacke-computer-tingen? PC-en heter den kanskje. Ikke hacke-computer-tingen. Men jeg kunne bare se den ene PC-en som jeg skal hacke. Se, jeg må opp der. Det var vel, var det der jeg kom fra? Jeg er veldig usikker, men han der, oi, vi bomma. Bomma stygt. Det var jo bare en distraksjon nå, det der. Bam! Jeg tror han ble slått ut. Nei, det ble han ikke. Vi må løpe, vi må faktisk løpe veldig fort også. Ok, jeg må helt opp der, helt bort der. Det tar dritlagt tid, det er å komme seg helt bort der. Hva for når han er Bentley, for han kan jo ikke klatre eller noe som helst. Stakk.
stakkar, jeg bare drept den, jeg. Jeg får så dårlig samvittighet i ettertid nå. Men jeg ser bare egentlig hvor slem jeg var under denne gameplayen. Jeg var jo dritslem. Oi, oi. Ja, Bentley har litt parkour skills her nå. Jeg er ikke bare dårlig, liksom. Må vi klart å hoppe rundt her, ja. Ikke noe problem, se. Så er det hacking igjen, da. Det er den morsomste delen i hele snakken, nesten, det. Hacking, det er dritkøy, egentlig. Skulle vært mer hacking i Sverige-serien, altså. Det er liksom et eget minispill for seg selv, det. Som er utrolig morsomt å spille. Skulle faen meg laget et eget Sly-hackespill. Det hadde vært noe, det hadde jeg faktisk, ja, det hadde jeg med glede spilt det. Sly-hacks, skulle det spillet het. Kanskje ikke Sly-hacks. Høres ut som du skal laste hack til Sly. Jeg skjønner egentlig ikke hvorfor du skal laste en hack til Sly, men jeg vet ikke hva du skulle hacka da. Bortsett at du fikk evig mye penger, det er den eneste fordelen jeg kunne sett som var bra med hack i Sly. Men det er ikke så vanskelig å få tak i penger på Sly heller, så. Men ja, ja. Nå skal vi se. Vi kommer oss sikkert igjennom her. Til slutt. Men de der er litt sånn irriterende, altså. De pilene, eller hva det er for noe. Se der, se. To av tre er ferdig nå. Og den siste er hvor? Den er der nede. Ok. Må løpe så langt igjen. Det er hele greia med Sly, den må løpe så mye der. Løpe hele tiden, og Bentley, han har ikke så veldig bra kondis egentlig. Han er litt sånn gammel og sliten, og vil egentlig ikke gjøre det her, han. Stakka Bentley. Synes litt synd på han, ja. Skal vi se, der er vi i gang med hackinga, vet du. Starte med fireball, det er litt kjedelig da. Liksom, det er ingenting som kan drepe meg her, og jeg liksom må bare gjennom den, så står vi bare stille og skyter, liksom. Og her ser du, åh, det her er Defense Deluxe Edition, da. De kommer faktisk etter meg og greier. Og de kan skyte. Men heldigvis så har jeg også litt sånn forsvar, så jeg kan. Jeg har sånn sprette kuler, og det har heldigvis ikke de. Hadde de hatt det, så hadde dette her vært utrolig farlig. Og der kommer de igjen. Dritter. Kom dere vekk. Ingen liker dere, altså. Ikke engang morra deres, hvis de der har en mor, da. Jeg skal bare rett opp der. Ok, men da er det bare å ta seg litt god tid og ikke rushe for fort og sånn. Eller vi kan bare rushe. Rar! Rar! Å, der går! Ja, det gikk akkurat. The Murray. Nå er det Murrays tur til å, ja, ta ned en motor på denne blimpen. Ok, jeg må løfte alle sylinderne, det er jo, wow, hvorfor plukker jeg av den? Er det vakter som skal komme og drepe meg i tillegg? Ok, ja, det her er kanskje det kjedeligste oppdraget på hele spillet. Der kommer vakten. Rekker vi det, eller rekker vi det ikke? Vi rakk det. Så står jeg og banker litt, og ja, det er litt sånn koselig oppdraget der også. Står og banker livskitten ut av småfuglene. Stakka fugler, jeg har blitt fuglemorder også, jeg nå. Wow. Ja, de er så farlige også, da. Ser vi bare rusher, da? Vi klarte faktisk å ta ned to sånne, men så var en god del vakter her også. Ok, nå tror jeg er fucked. Nå tror jeg er fucked. Ja, vi ble i hvert fall grillet litt. Men vi fikk drept han her også. Når de griller Murray, så er det kanskje det dumme som man gjør. Da får man en på tygget etterpå. Det sier seg jo selv.
the second level. Vi skal opp i andre etasje her, og er det to etasjer? Det er selvfølgelig to etasjer i hver sammenligning. Hva skal vi gjøre her? Og jeg stemmer. Det er en sand. Jeg bomma heftig på den her da. Robotvakt igjen jo. Dritt roboter, sier jeg bare. Hvor finnes de robotene egentlig? De er jo teite. Der tror jeg det er oppdrag fullført. Så lenge vi bare får drept i den der spaken da. Selvfølgelig, vi må jo det først. Oi, se, Marion bare knuste roboten. Yes! Vi klarte det faktisk. Jeg synes vi er flinke i dag. Vi har gjort mye.